En person er pågrepet etter at en gullsmed ble ranet i Oslo på Karl Johan i ettermiddag. Det er uklart hva raneren fikk med seg. Store politistyrker ble sendt til denne gullsmeden i Oslo i dag. Midt i sentrum, midt på dagen, ble de ranet med våpen. Cirka klokka 14.20 er en gjerningsperson som går inn i butikken og utfører et grovt ran og forsvinner da ut av butikken. Og litt ukjent retning, men vi tror vi har fanget han opp på videokameraer i det han forlater butikken. Raneren skal ha vist fram våpene til de ansatte. Det var flere kunder i butikken da ranet skjedde, men ingen ble skadet. Han kom inn i butikken, så på noen smykker, viste fram en pistol og sa at dette er et ran, og tok med seg smykken og gikk. Det skal etter forholdet gå bra med de ansatte som var på jobb. Han forteller at ran som dette er sjeldent. Heldigvis. Jeg kan ikke huske sist gang. De ansatte her fortalte om at det var et ran for veldig mange år siden av en klokke. Men takk og pris så skjer det veldig, veldig sjeldent.